Jeg er Ida Helene Meldingen, og jeg er 16 år. Jeg kommer fra Birkeland. Akkurat nå så bor jeg i Tvedestrand og går på landbruksskole der. Og jeg er veldig glad i å ta bilder. Ja. Hva gjør du på UKM? På UKM så har jeg deltatt med bilder der hjemme i min fylkesmønstring. Og så er jeg kommet til det videre til fylkesmønstringen av Arendal med bildet mitt. Hva fikk deg til å begynne med dette her? Det som fikk meg til å begynne med å fotografere, er vel egentlig det at jeg synes det er utrolig gøy. Og jeg synes det er så imponerende med de her som er kjempeflinke. Og det gjør at jeg har lyst til å gjøre det. Jeg ble veldig inspirert av veldig mange andre fotografer. Du har en Lars Albert her i Tvedestrand som er kjempeflink. Og så har jeg mange venninner som er flinke å ta bilder, og da reiser vi sammen ut og tar bilder. Hvorfor driver du med fotografi? Jeg driver med fotografi fordi jeg synes det er gøy. Det jeg synes er gøy med fotografering, det er vel det. Og når andre gir deg tilbakemeldinger da, når folk sier at du er kjempeflink, så er det kjempegøy å høre. Nei, skummelt med å melde seg på UKM? Det jeg synes jeg er skummelt med å melde meg på UKM, det er det at jeg er veldig redd for å få negative tilbakemeldinger. For det er kjempeskummelt egentlig, når folk ikke liker det du gjør. Hva synes du er vanskelig med UKM, eller med fotografering? Det som er vanskelig med fotografering, det er det å være i det der, i det rette tidspunktet. Det er ikke alltid du får gode bilder, så, og det å velge ut riktige bilder også, det er også ganske vanskelig. Hvorfor meldte du deg på UKM? Jeg meldte meg på UKM fordi det var noen venninner som sa at jeg burde gjøre det, for jeg tok så utrolig bra bilder. Hva gjør du hvis du vinner UKM? Hvis jeg vinner UKM, så aner jeg ikke hva jeg skal gjøre. Da kommer jeg sikkert til å bli ufattelig glad og ikke aner hva jeg skal gjøre med. Hva er planen din videre for fotograferingsbransjen? Planen min videre for fotografering, det er egentlig å bare la det fremdeles være på hobbybasis. Og jeg tror egentlig ikke jeg kommer til å bli noe sånn mer enn at det er hobby.